Nå skal det bli mørkt, nemlig. Vi skal hilse på en gjeng fra... Ja, hvor de kom fra? De heter i hvert fall Dark Throne og har spilt death metal. We'll be right back.
låta Kronlek och vi har spilt in en plate med namn Soulside Journey. Här kommer titellåten. Kort sett idag.
faktisk bare fire låter til, heldigvis for dere kanskje. Vi skal spille en ny låt som kommer til å være på vår andre LP, Goat Lord. Og den heter Possessed. Det blir ikke noe vokal på den. We'll be right back.
neste låt, Rehearses. Det er også en ny sang vi aldri har fått live før. Håper dere liker det, så... Thank you.
ikke takbart. Ikke faen. Neste låt, og det siste låt, blir dedikert til Bootleg Sted her og Pony. Ja, låta her til deg. Dette blir skikkelig supertekno huvudmetall. Iconoclasm sweeps Cappadocia. Jævla gledelig melding her. Det kommer et guestband i stedet for Witchhammer. Ballon! Vi skal spille to-tre låter som tyngre enn dere noensinne har hørt det der med. Det Valhall, den kommer nå, snart. Se opp for Valhall. Valhall, der er han.